Jeg tenkte vi skulle ha en liten samtale, så jeg vil gjerne ha Gunn-Marit opp igjen. Også Astrid Aarhus Byrknes og Jon Vassara, ordfører i Kautokeino. Ok, vi går bort her, dere. Gunn-Marit, det er liksom naturlig å begynne med deg, siden du ble litt utfordret her, ja. Om at KS bør ta en tydelig rolle, altså at kommunereformen, mener du, er en forutsetning for å få til et godt digitalt samarbeid. Og der bør KS ta en tydeligere rolle. Og det har vi tatt. Og det har dere tatt. Ja, men da er vi ferdige da. Ja, ja. Fiks. Nei, vi har jo satt oss i førersetet og laget, altså faktisk til etterspørsel fra kommunene, selv Oslo og Bergen sier de er for små til å dra dette lasset alene, så de trenger en koordinert innsats fra, og de peker på KS. Og det er våre medlemmer, så det tar vi på alvor, og det har vi da organisert opp ved et commit med et eget råd, og med et tett samarbeid hvor vi har lokomotiver som de store kommunene, og så skal vi ha alle med på laget. Men når venter du å se resultater? Egentlig fortløpende. Ja, okay. Ja, jeg er veldig utålmodig, så det bør vi ha. Ja. Men resultatene, delresultatene, bør komme egentlig hele tiden. Ja, fordi nå har vi da, som jeg sa, vi gikk ut av staten, og da må jeg si at Jan Tore Sanner responderte umiddelbart, ja. Putta 125 millioner på bordet, og vi har doblet det, som jeg sa, 260 millioner er der nå. Det setter vi i gang ulike prosjekter, initiert fra kommunene. Ja. Hva er behovene som man ser lokalt, og hvordan kan vi finansiere de opp, og så deler vi da, så trenger jo ikke Alta eller Kautokeino eller Oslo eller Nissedal sitte alene etterpå. Da kan de kopiere det som er gjort bra og som passer til den kommunen. Ok. Gjør dere det? Ja, altså vi har jo vedtatt en digital strategi i vår kommune og jobber ganske intenst med å liksom komme opp dit at vi kan ha en nettside, interaktive løsninger innad i kommunen, brukerrettede løsninger. Dere er ikke der enda? Vi er ikke der enda, men hovedutfordringen vår har vært at ting må finnes på samisk. Og det er ikke som et koseprosjekt i og med at vi må ta vare på språket, men rett og slett fordi det er lovpålagt. Ja. Vi må det. Dere må det. Jeg står i fylkesmannen på besøk med pisken sin, og det er kostbart. Mm. Og det har vist seg å være veldig kostbart å utvikle. En er å utvikle selve løsningene, og ta dem i bruk, implementere i systemet. Men å få alt på samisk. Men det er jo... Det kreves jo tekniske løsninger, bokstaver. Nettopp. Men jeg tenker at det er spesielt for noen ganske få kommuner. Det må det jo være mulig å få ekstra statlig støtte til. For det gjelder jo ikke alle kommuner i Norge, dette her. Så det... Nei. Nei. Men så er det heller ikke antallet kommuner som er egentlig problemet her. Problemet er at det samme norske systemet må finnes på samisk. Samisk, nettopp. Og da må det være tilpasset som om det var 300 samiske kommuner. Ja, nettopp. Ja, ikke sant? Da jeg ser at dere har en utfordring. Det er en utfordring, og vi er helt avhengige. Så vår kommune er på størrelse med 4-5 av fylkene rundt fjorden her. Ja, tenk på det. Og da har vi et veldig stort gevinstrealiseringspotensial i å ha digitale løsninger. Så du slipper å kjøre 2 timer til andre siden av kommunen for å løse ting du kunne løst via... Dette er dere kjent med, ikke sant? De spesielle problemene som blant andre Kautokeino har. Ja, jeg tror vi kjenner sektoren ganske godt. Ja. Men det er jo ikke bare å knipse i hendene og tro at det ordner seg selv. Så det er derfor vi koordinerer nå innsatsen. Og så har vi etablert det spleiselaget hvor vi i fellesskap utvikler løsninger. Men det er jo en faktor til, og det er jo staten har jo allerede ganske mange statlige felleskomponenter som burde vært gjort tilgjengelige for kommunen, og det skjer mer og mer. Men det har jo ikke vært godt nok frem til nå det heller. Nei. Det kan være folkeregister, det kan være noe på skatt, det kan være noe på NAV og så videre. Så vi må jo på en måte, det må være sømløst, så at uansett når du skal til offentlig sektor, så må du kunne kommunisere. Mm. Så vi må ha plattformer som kan kommunisere, uansett om det er kommunale løsninger eller statlige. Og da må man samarbeide kommuner og stat og Astrid. Altså, du nikket veldig til det Gunn-Marit sa nå. Ja, det er jeg veldig enig i. Og klart at når staten kommer med sine løsninger, så skal på en måte kommunene dilte litt etter og finne opp hjulet på nytt, så å si. Vi må bli bedre til å samarbeide og samordne dette, skal vi få det digitale løftet. Men det som også Gunn-Marit pekte på med finansiering, det er jo helt avgjørende. Mm. Nå er jeg i en kommune som ble invitert inn til Bergen. Bergen mente de var for små, de ville ha med seg flere. Og før helga så var vi 10 kommuner som underskrev denne avtalen med regional samordning. Fantastisk kjekt og raust av Bergen at de vil ha med seg kommunene i
i regionen med, for da får vi det løftet, da får vi det spleiselaget, da får vi, hva skal jeg kalle det, folk blir begeistret. Det er klart det. Og det er viktig å skape en begeistring blant de som jobber i kommunene, for digitalisering, det er jo faktisk organisasjonsutvikling. Ja. Men da tenker jeg liksom, hva kan du si noe praktisk om, hva er det som skal til for at man får til det? Får til denne begeistringen, får til dette arbeidet, får til denne fellesskapsfølelsen som dere nå klarer sammen med Bergen? Det handler om flere ting. Det handler også om kompetanse. Det at våre IKT-folk kan komme inn til Bergen i et større miljø, få lov å jobbe sammen med de som har jobbet med dette over lengre tid, det skaper en entusiasme. Og så kan vi rett og slett også dele på erfaringene som vi har. Det er viktig, skal vi få dette til. Og så er noen kommuner gode på noe, og noen andre har annen type kompetanse. Og sånn gjør vi hverandre sterke. Og det må også skje mellom stat og kommune. Vi må gjøre hverandre gode og heie på hverandre, og ikke få ulike systemer ettersom hvor de kommer fra. Og det betyr også at man må ha en raushet når det gjelder å dele på kunnskapen, ikke sant? Ja, og der kanskje vi i Finnmark, vi jo preget av å være mange små kommuner. Et enormt fylke, stort, lange avstander, og mange små kommuner. Vi har noen motorer, kan vi vel si, Alta, Hammerfest, Kirkenes, som kunne hatt en sånn storebrorrolle og drevet fram løsninger på vegne av lillebrødrene rundt. Men det har de ikke. Som er stor. Vi er ikke helt der enda, Nei. I Finnmark. Vi sliter jo med helt basale ting, og jeg vet at du ikke er veldig glad i å høre om infrastruktur. Nei, jeg er ikke det. Ja. Altså, du får lov å si infrastruktur, ja. Men det er det ordet på B du ikke får lov å si. Ja. Nei, men ikke sant, vi har store hvite flekker på kartet uten telefondekning. Ja. Ja. Det er helt vilt. Altså, i forrige vinter så var hele Øst-Finnmark koblet ut fra all telekommunikasjon. Jeg vet ikke hvordan de kommuniserte, men det var vel med lommelykter eller noe sånt. Mellom kommunehuset og lensmannskontoret. Og sånn kan ikke vi ha det, skal vi være med i den digitale utviklingen. Den inkluderingen som vi snakker varmt om her, da må vi ha grunnmuren på plass. Det er en selvfølge. Det er bare det at sentrale myndigheter kanskje ikke har skjønt det helt enda. Det kan jo hende. Astrid? Ja, nei, jeg er veldig enig i at en må ha infrastruktur på plass. Vi har jo i vår kommune i Lindås vært en pilotkommune for å få velferdsteknologi til å fungere. Og der har vi jo sett at skal vi få like tjenester i hele kommunen, som er helt avhengig av mobil- og bredbåndsdekning. Men tilbake til den rausheten, for jeg tror det er litt viktig at sånn som vi i disse kommunene er blitt invitert inn av Bergen. Bergen er rause, de tar imot oss, de deler sin kunnskap. Det er noe som vi kan lære av, og som flere regioner kan gå i gang med. For da får vi til noe, for vi er utålmodige. Ja, og det er det grunn til. Og stortingsmeldingen Digital Agenda, har dere lest den? Har dere lest den? Det beste for blant. Nei, akkurat. Fordi at den stortingsmeldingen er faktisk, som du helt riktig sa, den gir en veldig god oversikt over hvilke tiltak, hva man kan gjøre og hvordan man kan gjøre det. Og det må jo være ganske deprimerende å ha vært med å jobbe og være saksordfører for en stortingsmelding som ikke en kart har lest. Og så ligger den i en skuff, og så er det egentlig et veldig nyttig verktøy. Jeg har nemlig lest deler av den meldingen. Du har det. Jeg har det. Det er bra. Men det er jo ingen som hører på meg, så det hjelper jo ikke. Men det må jo være i hvert fall et godt talerør, da. Men det er jo et ekstremt frustrerende opplegg, at du ikke får noen respons. Ja, men jeg har jo lyst til å si da, at jeg synes jeg ser mye godt arbeid rundt om i de forskjellige kommunene. Det som uroer meg, det er at det er et stort sprik. Det er veldig store forskjeller mellom kommuner som noen er langt fremme, har gjort veldig mye, og andre ligger langt bak. Men det er en grunn til at noen ligger langt bak. Nå hører vi Kautokeino med helt spesielle utfordringer. Du kan liksom ikke vente at de skal være som Oslo i den digitale virkeligheten. Nei, men jeg tror at det aller, aller viktigste er jo at en setter seg ned og bestemmer seg for et mål. Og det målet kan jo være på kort sikt, på lang sikt, det kan være, trenger ikke være veldig ambisiøst og fryktelig visjonært, men også det som Astrid Birknes er inne på her. Det tror jeg er viktig. For når en da setter seg et sånt mål og tenker gjennom hvordan en skal komme frem til dette målet, så må en kalkulere med at en skal få drahjelp. At en skal få drahjelp av andre kommuner, at en skal få drahjelp fra KS,
og at en faktisk også får drahjelp fra staten på det området som er riktig at staten bidrar på. Mm. Ja. Men jeg tenker at det en forutsetning at folk setter seg ned og faktisk gidder og tar seg bry med å lese stortingsmeldinger som handler om deres hverdag. Litt skuffet over dere akkurat der. Johan, du skal få siste ord i den runden her, du. Nei, jeg skal bare slå et slag for den rausheten som du pratet om her. For å dele og hente inn informasjon som noen har tenkt og klekt ut før oss. Der føler jeg at vi kanskje litt dårlige. Det må jeg bare erkjenne selv også. Vi jobber med våre ting, våre kommuner på vårt eget tempo. Men så sitter kanskje nabokommunen og har ferdige løsninger. Og kanskje dere kan presse Kirkenes bitte litt grann til å ta på seg en litt storbrorrolle og lede an i et fellesskapsarbeid. Ja, nå har vi jo hørt ordførere fra store kommuner snakke om sine avdelinger for ditt og datt og filosofi. Ja. Altså, det er jo, de har ressurser til å holde på og filosofere og tenke seg frem til løsninger som vi i småkommuner ikke har sjans til. Og så er det et spørsmål, skal liksom alle kommuner ha en avdeling for filosofi? Mm. Jeg mener ikke det. Vi skal gjøre det som er viktig for innbyggerne, levere tjenestene. Og så burde jo, jeg vet ikke, Difi eller noen andre av byråkraterne her i Oslo sitte og filosofere for løsninger for oss. Ja, det er en god idé. Kautokeino mener at filosofien overlater vi til hovedstaden. Ja. Det er veldig bra. Tusen takk skal dere ha.